Vi kjenner uttrykket «Carpe diem», eller «Grip dagen, det å leve her og nå». Og sangen «Vår beste tid er nå», den husker vi fra TV-programmet «Vesenstund» med Rolf Wesenlund for mange år siden. Det som kanskje mange ikke vet, det er at dette opprinnelig er en revyvise som i sin tid ble sunget av Rolf Just Nilsen. «Vår beste tid er nå». Vår beste tid er nå. Det liv du har er ingen evighet. Din beste tid er nå. Hva morgendagen gir, hvem vet, hvem vet, hvem vet. Så hold på hvert sekund. Hva det av kjærlighet vi nu kan få. Det skjer i denne stund. Husk at vår beste tid er nå. Er nå, er nå. Vår beste tid er nå. Det liv du har er ingen evighet. Din beste tid er nå. Hva morgendagen gir, hvem vet, hvem vet, hvem vet. Så hold på hvert sekund. Hva det av kjærlighet vi nu kan få. Det skjer i denne stund. Husk at vår beste tid er nå, er nå, er nå.